Vi snakker lærer det igen. Ja. Hej. Hej. Ja. Ja, jeg tenkte det. Jeg tenkte det. Jeg tenkte jeg skulle se litt grann kamp, skjønt, der i seng. Ja. For den vinner jo fire, og da får vi ikke ha den for... Ja, det er en halvtime. Det er en halvtime, tenker jeg. Maks for en... Og det er bra. Ja, vi skal få litt vanlig. Hva skal vi gjøre hele timen før dere? Sånn. Er du enig? Vær god partype. Ja. Vi var siste. Klokka siste. Ja. Nå er det ledig. Ja. Ja. Vi er også bra. Samboeren har knekt noe sånt på henne. Fikk meg ned i går i ferd, det var ikke ett gram vannraske. Hva sier jeg? Hei, har jeg knekt nesen? Kanskje han etter kan spille? Hun er jo midt på en sikkert. Tenkte det. Men sånn er det. Så vi må bare ta en kjapp runde på... Ja. Hallo. Hallo. Hei. Jeg tror døra varme og stod opp, for det var jo 600 varmegrader inn her. Kamp, vi 13 stykker. Kjersti har knekket nesa i går.
Og som kjenner Kjersti, så det ingen som overrasker. Og fikk meldingen kanskje så startet nesten med boka. Så vi har noen utfordringer. Vi skal rockere litt på laget, for eksempel det vi er vant til. Jeg har ikke vært med oss så lenge, så dere må rette på meg hvis jeg setter på feil posisjon. Eller om jeg tenker feil, så må vi tenke i lag. Jeg må ha med noen som kan switche på strek med Kristin. Vi har fem vinger. Det tror jeg vi må plukke fra vingsiden. Jeg må ta som har spilt strek før. Helt at det ble innpar. Ingen? Nei. Da plukker jeg bare en dår. Nei, ja, men det der fevite. Og da kjører vi 100% utsåning. Ikke litt utsåning. Hun skal ikke ha bare fysisk gitar borti barnen der. Og om hun velger å gå på midten, så følger vi av på midten, så står hun nærmere og spiller 5-5 i stedet, for da har vi en fair chance. Men det der er ikke et problem, jeg vet, ja. Det er bare å flytte føten, og våre knallharde forsvar. Det er det vi vinner på. Vi skal ikke være stygg. Vi skal være sterk og hard. Vi skal ha skikkelig låsning og ordentlig takling. Ikke etterslenger eller noe. Så skal vi ha fart oppover. Enten vi vil eller ikke, vi er såpass mye spillere, vi kan rotere hvert femte minutter hvis vi vil, være folk på, vi har dobbelt opp på alle posisjoner. Så vi skal kjøre, men vi skal kjøre kontrollert da. Jeg vil at midtbacken står an til å ta imot ball. Så jeg vil si at dem som ikke er midtback, dem skal springe. Men det hjelper ikke, alle fem kan ikke springe opp på 6 meter og så sånn, ja, gjør det bare litt sant, for da har midtbacken vært inne og kastet det. Så vi må spille oss oppover da. Så hvis to av dem går opp til midten på en måte nesten, så har vi et ledd hele turen. Så skal vi kjøre tempo med en gang, og hvis det ikke går, så skal vi kjøre første og andre bølge. Hvis ikke første og andre bølgen går, så roer vi. Så det er fokus nummer to, det er at vi skal kjøre fart, men vi skal kjøre kontrollert. Vi skal ta sjanser, men vi skal kjøre fart. For de skal ikke få lov å luffe hjemme til å ha masse energi og forsvar. Vi skal vinne på hummel, det er vi kjent for, det skal vi ha, og det er ikke lov å klage på dommer. For det hjelper oss ingenting. Null. Eneste det er godt for er å få dommeren imot oss. Uansett hvor uenig vi er med dommeren, ikke klag på. Blir det vanskelig? Nei! Du hadde så belea deg. Nei, det er lov å være uenig med dommeren. Det er lov å spørre dommeren hvorfor blæste du noe, eller du må, det er lov å gå over til dommeren og si ser du armene, eller det er helt lov. Men så, nei, fy faen, dommer! Det er ikke noe vits i. For da blir han bare sur på oss, så får han bare enda mer mot oss, og så føler vi enda mer på urettferdigheten. Sett. Vi skal smile, vi skal hardt i, vi skal springe, og vi skal vise at vi skal klare det. Men husk, jeg vil ikke klage på noen gang. Da får vi bare enda mer mot oss, og vi blir enda surere, og vi føler mer og mer på her. Mye bedre at vi er blid og smiler og hyggelig, for det er verste som er til motstanderen. Hvis at dem blir noe surende, og vi er blid. Vi skal juble, vi skal handballglede for hver gang. Skal vi. Og vi skal juble for hverandre. Gjør dere klar? Nå får vi gå ut på meg selv litt, jenta, selv om dere er nervøs. Rake ryggen og gå ut på meg selv litt. Ok? Bra! Har du venstre? Nei! Har du venstre? Siri? Bara? Ikke springa her i å tro sånn da. Her er det ikke sånn på det. Ok, jeg gir takk med varm. Ja, det var det. Nei, det var det. Det var det.
sånn. Jeg tror vi skal spille med en som var viktig. Jeg må ta en liten spille med en her. Jeg sier det. Jeg tror det var den jeg lånte. Det står jo et TV-se. Tidligere. Nei, det ikke det. Og da blir jeg akkurat høy. Åja, du skjønner! Ja, Tyril, du må hater i øyeblokka. Ja, det var det. Så da har vi her en og en halv time. Nei, så blir det her. Kanskje. Men da må jeg jo en legge av på makten. Kom. Jeg kan jo gjøre det. Jeg kan jo gjøre det. Ja, vi har gjort det. Kristin, og så finner vi en løsning etter 10 minutter. Kan snakke litt mer på banken. Er dere klare, jenta? Ja! Legg bort det som har med nerver å gjøre her. Legg bort det som har med at vi skal vinne hvert vi driver oss og sånn her. Vi skal ut og spille en god kamp. Vi skal ha jævlig artig. Så dere kryssene. Så dere den handballen de har. De leder med nesten 15 mål. De jubler seg på en måte i harsen. Den skikkelig gleder de med seg, og det skal vi gjøre også. Så skal vi jobbe stenhardt. Knallhardt i forsvar, og springe. Men ikke stress. Sant? Det er forskjell på å springe og stresse. Vi er nødt til å opp med armene, og vi er nødt til å jobbe sidelengs. Flytte, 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 snakke, snakke, rope, rope, hvem har hva. Ok? Er vi klar? Ja. Så bra, kjemperop! Det var skikkelig greie. Føltes dere virkelig klar ut. Passe linja da, hun følte med innspill siste kamp. De har lavt trekk. Hold samme fokus som du gjør på firekarten. Når dere får beskjed om å holde fokus, så blir det her knallbra. Er vi klar? Ja! Bra. Kom igjen. Nå sier jeg på i forsvar. Tenk skulle han da, sier. Ja, jeg skal. Det er ikke noe. Ja, det er bare jeg burde. Ja, men jeg vet det, men det er ikke noe. Det er bra.
Salom Tarimov, Sopna Støl. Aina Torbor Jensson. Agnes Mellmar. Maja Rønning. Kaja Kristoffersen Sommer. Kirin Delvold Mosekås. Eli Engelsvold. Lea Dørvold. Vilde Norsborg Stømme. Lene Lysdag Grønner. Kristin Bendås Tromsøfoss. Veronica Lundner. Kine Lombo. Og Kristine Trostborg Kurås. I støtteapparatet Lillian Bendås, Linn Eva Kolstad, Max Sigvardsen og Marte Stømme. Dommere i dag Eva Mo og Per Bakken Grinstad, og vi ønsker en annen lykke til. Kom igjen, jenta! Kom igjen, jenta! Vi kan godt slippe litt på vingene. Få dem i vingmål, ja, men den fokuserer spillet sitt på mitt.
så kontrollerer vi ikke fortsatt å jobbe. En ut, knallhardt, kjør på og stopp det. Stopp det før det kommer. Ikke stå veien på andre og bli med til scenen. Så de rykker ned til andre farger, og de vet hvor de skal gå av og ikke. Da bare få dem en gang. I angrepet, så nå har vi to på strekk. Desto viktigere at dere som er backa, kjører utfordringen en mot en. Dere må ha hverandre spillet fra seg. Prøv å gjøre det litt enklere. Sånn, for nå vi sånn fra høyre back til venstre min, fordi at det ikke er rådlig. Jeg vil altså trekke heller litt lenger unna forsvaret, og så gå på. Trekk litt unna til å gå på. Agnes bytter litt med Veronica. Skal prøve å gjøre det. Ok, fortsett forsvar. Særlig forsvaret som får å angre på. Nå ser vi litt mer tempo. Litt mer tempo, men hold hugget på det. Ok? Kom igjen! Men det ikke å forvente da, at dere skulle en helt annen forsvarsstil enn det dere vant til. Men det at en går ut, og en ligger bak, nøkker en til mye her da. Men hvis en ligger på seg selv bak fordi at resten ikke orker å flytte føtten, da blir det mål. Det som vi snakket om når vi spilte over banen her på treningen dagen her, det blir ikke noe til å gå liksom og smådytte på folk og lure. Hoft og arm, ta med og lås, ferdig med. Sånn, for å bryse klappet dem, ingen etterslenger da. Det vi sliter med oss med er angrepet oss, fordi at de ligger så langt ute. Vi kan prøve litt mer bevegelse når vi starter. Sånn. Allerede her da, eller fra midten, så starter en åtter da. Start kryssene allerede der. Jobb oss inn, jobb oss inn. Det var vanskelig da, fordi de ligger så langt ut, men de kan gi opp en trøkke lenger. Men skal streken da vørende hjelpe med? Ja, kan godt hjelpe det å være et kostningspunkt. Du ser at de blir litt fra en kost. De må ha ikke mange andre muligheter, og så tar vi de vanskelige valgene. Men da gjør det altså streken kommer til ned, så er det bare nede til neste kamp, og så gjør det streken. Det er litt til å få ham litt til å være ned. Og glede helt da, kom igjen! Og gi beskjed hvis du blir ujevnt på spennetiden, men gi beskjed om det, for det er ikke meningen. Det er bare du sikker, så er det mye til å gå til å kom igjen nå, Elta! Kom igjen, Elta! Men! Åh! Ja! Start ned til! Fokus i forsvar! Kjære bra! Bra, Siri! Det er masse bevegelse. Det er ikke det er valen. Du skaper mye rom mot armene. Du må ha armene hele tiden. Selv om armene er jobb sidelengs, jobb med armene, jobb med armene her, men ikke ha dem her. Helt unna at du åpner nå, både skal vekke kipperne og forskjellene. Ok, kom igjen, Mekka. Jeg sa at det ikke står sånn på. Yeah!
Det är klisterkärnor i garderoben, så vi går dit och tar en tjol nu. Du ska inte få lov att skjuta dig själv då. Ta med tingarna så här. God jobbvakt. Hva er det på jobb? Ja. Hva synes du selv, Eita? Hva kan du tenke? Ikke alle opp en gang, da. Det kommer seg. Det kommer seg. Det var flika utover. Mm, helt klart. Men det er flyten som mangler. Angre ført vær. Skjøtter meg, ja. Har du spilt sammen lenger? Nei, vi kan ikke vente. Så var det var vanskelig, tykte du meg i hvert fall. De stod oss i forsvar. Det er klart. Jeg synes ikke dere skal henge med hugget. Det er aldri artig å tape en kamp, sånn er det bare. Men i den fasen som vi er, dere har ikke spilt sammen noe lenge. Parvis eller gruppevis har dere spilt sammen lenge. Men som ett samlet lag, så har dere ikke holdt på noe lenge. Det har vært litt av og på med treninga. Det har vært litt bytte av trenere, så det har skjedd mye rart at dere tatt. Og det å klare å henge på rutinerte spillere med tre mål, er seg selv en seier for laget vårt. Hva som står på tavla er helt uinteressant, for det å bygge et lag tar mer enn tre uker, sant? Det er det vi holder på da. Tre uker har vi holdt på. Allerede nå så begynner vi å skjønne forsvaret, så har vi litt rønn å gå opp i angrep, men vi har nesten ikke trent angrep da. Så ta med alt det som er på en måte positivt fra kampen. Det negative trener vi på, det positive må vi huske. For hvis vi går ut her og husker det negative, så blir det tungt åt oss. Dere er unge, og dere har masse tid, og vi skal trene godt. Mm. Nesten alle er unge. Jeg synes alle trener da. Ja. Altså alle ga sitt, og alle gjorde sitt beste. Mm. Så jeg synes det er kjempebra, jeg. Det er bra. Da er treningen hatt i uka. Så det er bare å fortsette. Men det er lov å være skuffet for at en damekamp, det er for at vi driver med idrett. Men det er ikke lov å være skuffet for innsatsen vi har gjort. Eller lagspillere i starter. Det er ikke lov til. Vi gjør en jævlig god kamp alle sammen. Mm.